Der er Hassehund og bestefarhund. Hassehund og bestefarhund står også fast i bilkøen. Hei, Peppa! Hallo, Peppa! Vi skal til lunsj hos bestemor og bestefar. Nå kommer vi for sent. Klokka er ett. De er sent ute. Som vanlig. Hvordan går det med potetene? De må nok stå i ovnen litt til. Det er bestemor Gris. Hallo, bestemor Gris. Vi står fast i bilkø. Ingen fare. Vi er også forsinket. Bestefar Gris har brukt alt for mange poteter. Jeg ser dere snart, da. Stakkars, de står fast i en bilkø. Høres ut som jeg har tid til å hente noen poteter til. Bestefar, da. Det går så sakte framover. Vi kommer aldri fram til bestemor og bestefar. Peppa har rett. Vi bør prøve en annen vei. Men det er ingen andre hovedveier. Jeg vet om en snarvei. Ha det bra, alle sammen. Vi skal ta en snarvei. Ha det, Peppa! Lykke til! Mamma Gris tar en snarvei for å komme forbi køen. Snarveien er full av humper. Dette er kjempegøy! Er du sikker på veien? Ja da! Hallo, Ener! Vi tar en snarvei, vi. Se, der har vi hovedveien igjen. Godt gjort, mamma Gris. Men vi er fortsatt bak bilen til Hasse. Hallo! Velkommen tilbake. Uff da, snarveien til mamma Gris hjalp ikke det spor. Jeg tar et gummistempel. Og så stempler jeg arkene. Wow! For en fin jobb herr Kanin har. Kan jeg få stemple litt? Det kan du godt. Jeg skal bare finne et ark til deg. Det er et ark her. Det er nok best at du bruker et blankt ark. Vær så god. Peppa liker å stemple med gummistempel. Jeg liker å gjøre jobben til herr Kanin. Nå går vi videre. Neste stopp er pulten til fru Katt. Hallo, Peppa og Georg. Hallo. Jobben min handler om å tegne former i en datamaskin. Så må jeg skrive ut formene. Wow. Og her er en kopi til. Tusen takk. For en fin jobb fru Katt har. Kan jeg få prøve? Kanskje det er Georgs tur nå. Det er sant, Georg. Nå er det din tur til å jobbe. Georg lager blå trekanter. Nå skriver vi dem ut. Jeg liker å gjøre jobben til fru Katt. Vil dere se pulten min nå? Ja! Dette er pulten til pappa Gris. Jobben min er ganske komplisert. Jeg tar store tall, omformer dem og regner ut belastningsverdiene. Jobben til pappa Gris høres veldig viktig ut. Bruker du gummistempler? Nei. Bruker du en datamaskin? Nei, men jeg bruker fargetusjer. Dette er herlig. Kanskje jeg bare skal lukke øynene et lite øyeblikk. Bestemor og barna bygger et digert sandslott. De trenger masse, masse sand. De bruker bøtter til å lage tårn på slottet. For et flott sandslott. Hurra! På tid å dra hjem. Hvor er båten hen? Se, bestemor! Nei! Bestefar Gris har sovnet, og båten driver av gårde. Vi må få vekket bestefar. Rop så høyt dere kan. Bestefar Gris! Våkn opp! Våkn opp! Nei! Bestefar Gris bare sover videre. Han er for langt unna til å høre oss. Da må vi bli her på Sjørøverøya.
Vi er skipbrudene. Vi må være her i 100 år. Og da må alle sammen spise ville frukter og bær. Og alle må spise insekter og snegler. Her kommer foreldrene for å hente barna. Hvor er jeg? Hallo! Hallo, alle sammen. Har dere hatt en fin tur? Ja, egentlig så har jeg glemt igjen noe. Snart tilbake. Se, der er bestefar. Vi er reddet. Hurra! Velkommen, mor, kamerater. Slemme bestefar Gris. Vi trodde du hadde reist fra oss. Beklager så mye, bestemor Gris. Neste gang lover jeg at jeg ikke skal sovne.